Tusen takk, president. Akkurat nå så er sosiale medier fullt av stolte foreldre som legger ut bilde av barna sine som er ferdig med 13 års skolegang. Og det er faktisk rekordmange av dem, fordi det er rekordmange som nå fullfører videregående skole. Og jeg kan love deg at det bekjemper ulikhet, president. Vår oppgave nå er å sikre at også årets skolestartere får oppleve å være på den skoleavslutningen om 13 år. Og etter pandemien så er det viktigere enn noen gang at politikerne faktisk tør å prioritere det viktigste i skolen og det viktigste for elevenes læring, og at man også tør å være konsekvent i skolepolitikken, selv om man får litt motbør. Og det har Høyre gjort. Vi har vært tydelige på at tidlig innsats er avgjørende for at alle elever skal oppleve mestring. Derfor har vi innført en plikt til intensivopplæring for elever som henger etter i lesing og regning. Fordi læreren er det viktigste for elevenes læring, så har vi gjennomført et lærerløft. Femårig masterutdanning, skjerpede opptakskrav, kompetansekrav til lærere som jobber i skolen og nye karriereveier. Og vi ser at det virker, at elevene lærer mer, at flere er til stede på skolen og at flere fullfører. Men president, etter kunnskapsløftet så var det nærmest en våpenhvile i norsk skolepolitikk. Den våpenhvilen den har vi ikke lenger. Arbeiderpartiet har nå tatt en usving i nesten alle skolepolitiske saker de siste årene, og de endrer også mening om hva som er viktigst i skolen annet hvert år. SV er tilbake i gamle takter og vil fjerne karakterer, lekser, eksamen, kompetansekrav til lærere og krav til at elever møter opp på skolen. Og så har vi et Senterparti som jeg knapt har hørt snakke om skole på denne talerstolen nesten noen gang. Det siste norske elever trenger nå er en venstreside som vil reversere krav om at norsk matte- og engelsklærere har studert norsk matte og engelsk, og som vil senke krav til å komme inn på lærerutdanningen og reversere åpenhet om skolens resultater. De trenger politikere som prioriterer tidlig innsats, tilpasset opplæring, bedre spesialundervisning og tettere oppfølging av de elevene som sliter, i stedet for å bruke milliardbeløp på gratis skolemat. Konsekvensen av denne skolepolitikken det ser vi nå dessverre i Oslo-skolen. En skole som tidligere var best i landet på utjevne sosiale forskjeller. Nå øker forskjellene, fagfolk slår alarm, og flere elever som har foreldre med lav utdanning, de sliter med lesing og regning. Og dersom man er opptatt av ulikhetsstatistikk, president, så bør man også være opptatt av dette. At det å ha en skole som ikke prioriterer det viktigste, og man ikke følger opp skoler som sliter, ja, da øker også forskjellene og ulikheten. Vi i Høyre vet at de som taper mest på en skole som ikke stiller krav og som ikke prioriterer grunnleggende ferdigheter, det er de barna som ikke får den hjelpen de trenger hjemme. Og derfor kommer vi til å gjøre alt vi kan de neste årene for å tette kunnskapshullen i skolen etter korona, for å hjelpe de elevene som nå har mistet mestringsfølelsen og falt bak i fagene. For det er slik man skaper muligheter, og det er slik man bekjemper ulikhet.